spenning hvis du får en stor fisk, og den spenningen der, det jo den man drømmer om, sant? Det som han sa om, om vinteren er suset fra elva, fjern og svagt, men det forsvinner aldri helt. Fiske i Vefsna er, det er en stor elv. Vi har små gutter med små strenger, så vi sliter litt med det, men vi vet jo det er fisk her, for de hopper jo spretter. Det fine med Vefsna er altså fullt alvor at det er, vi er vant til å fiske veldig mye på Sør- og Vestlandet og Østlandet, og der er det riksveier med trailere alltid langs elva. Her er det litt sånn følelse av villmark da. Det er litt sånn langt til veien, og det er liksom litt, litt sånn... Nettopp det at det er kronglete er det fine. Ja. At du må gå langt, at det er vanskelig, litt sånn vanskelig tilgjengelig. Mm. Det er fint. Den største og nest største. Nei, det husker jeg ikke. Men det er ikke det som teller heller. Stor fisk, liten fisk. Det er jo det å være her. Så hadde det vært VM nå, så hadde jeg faktisk vunnet. Hvis det var to deltakere, en fra Oslo og en fra Skien, så hadde jeg faktisk vunnet VM. Fortsett noen timer igjen. Ja, og det er typisk Lars og Sinøy, selvfølgelig, få en fisk nå da. Men 2,4 kilo, da hadde ikke vunnet hoved-VM, men det er ikke så gærent. Det var moro. Ja, vi har fått dyrka samholdet igjen. Vi har grått. Vi har elsket som ville dyr hele natta. Med stengene våre. Dusjet sammen i dag morges. Så dette her, vi er back on track. Så dette har vært bra. Det har vært sunt for oss. Veldig bra for oss. Spenning hvis du får en stor fisk, og den spenningen der, det er jo den man drømmer om, sant?